Er dere i det? Vi tror jeg, ja. Ja? Det er ikke råker. Skal jeg se noen lærn? Åh! Ja, hvilken bruk gir det seg? Ja, hei, hei, det er så krummet til det, det er sys, sys. Hei, passi! Ja, ja. Men det er nok, sånn, det er ikke. Det er litt, sånn. Ja, ja. Ja, da hong den der som ikke slått deg lenger ned. Ja. Ja, ok. Ok. Først, da har du ikke gitt den av. Ja, ok. Har du synger at du vil ha lenge det? Ja, det er ikke et vel. Ja, det er ikke enough. Nei, det er ikke veldig skjønt. Kjenner du hans filmen? Ja, jeg tenkte å ha den. Ja. Kjenner du hans filmen her? Ja, ja. Ja, det er veldig verste. Hva er det langt? Det var det kleintje. Det kleintje? Jeg skal ikke synge dem nye. Kan han vane. Ja, er det dem. Åp! Åh, jo, det er jo noe skjønt ikke. Kleintje, sier det. Sikk. 23 centimeter. 24, 25, så vidt. Er det snøret her? Ja. Nei, men Mark føler meg ikke å fange det, bæ? Ja, ja. Ja, men... Heila. Ok. Cool, ok.